Hallo alle sammen, og velkommen til FIFA 17 og Helten Hunter. I dag blir det ganske langt ifra en vanlig episode. Jeg har allerede spilt inn dagens episode, altså nummer 5, men jeg velger å ikke redigere eller laste opp den. Rett og slett for at det gikk så dårlig at jeg har bestemt meg for at jeg må gjøre noen endringer. Og de endringene skal dere få lov til å velge, og det kommer til å være en link på mest sannsynlig andre linje i beskrivelsen. Så dere må gå ned i beskrivelsen og sjekke ut den. Det vil være en straw poll link hvor dere må gå inn, og så må dere stemme på hva dere mener at jeg skal gjøre med serien. Det kommer til å være tre valg. Det ene er å fortsette med da mest sannsynlig lite oppgraderinger og litt sånne ting. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg fikk en så god start på serien i de to siste gangene nå, altså episode 4 og den jeg filmet i stad, episode liksom 5, gikk altså så utrolig elendig. Dere har ikke lyst til å vite hvor elendig den der episoden jeg spilte inn i stad var engang. Så det sier jo litt da når jeg velger å ikke laste den opp engang. Men ja, så dere har altså de tre valgene. Fortsette med serien som jeg sa. Eller så kan jeg avslutte den serien her og begynne på en annen type. Eller nei, hva heter det? Ultimate Team-serie. Så ja, da har dere det valget. Begynne på nytt med en ny idé. Det kan ta litt tid, for det vil ta litt tid også å pønske ut en ny idé, men jeg skal nok finne ut et eller annet jeg kan putte inn som video på fredager også, så det kommer nok videoer da uansett. Og valg nummer tre, det er å rett og slett begynne med omtrent en ren karrieremoduskanal da. For jeg må si meg det at jeg føler meg mer komfortabel med å spille karrieremodus. Og selv om jeg er veldig glad i Ultimate Team, men jeg føler ikke helt jeg får det til på YouTube da, på en måte, med Ultimate Team. Så jeg har lyst til å prøve på en liten endring, så det er på en måte litt der hvor jeg lener mot også. Men ja, dere har i hvert fall de tre valgene der. Fortsette med den her, mest sannsynlig uten veldig mange oppgraderinger veldig ofte. For bare for å legge det ut da. Den episoden som jeg filmet som er episode 5, jeg endte opp med minus, hold dere fast, 120.000 coins. Ja, dere hørte riktig, minus 120.000 coins, og da sammenlagt fra episoden før der igjen, så ligger vi da på minus 160.000 da, på to episoder. Og det er langt ifra bra. Som dere ser her nå, så er jeg inne på laget, og vi kan ta en titt på statsa til Hunter. De er ikke så alt for dårlige, altså. 11 kamper spilt og 8 scorede mål. Og Noma her, han har 11 og 6. Så hadde jeg faktisk ikke trodd at Hunter hadde scoret flere enn han. Men Alex scoret i hvert fall 1 i denne femte episoden som jeg spilte inn nå da. Men jeg har bare lyst til å vise dere en liten ting. Nå får dere se litt av klubben min også. Skal vi se, nå gjorde jeg noe litt dumt, for nå må jeg scrolle gjennom en hel haug med sider her. Skal vi se, jeg har ikke så mange spillere da. Men jeg har i hvert fall denne Lacazette-kortet her. Og hvis dere ser på statsa hans, så er det noe litt annerledes også, folkens. Selvfølgelig, han er 12 bedre rated. Men det får noe være grenser. Han har nesten dobbelt så mange scorete mål som kamper spilt. Og det sier litt om hvilke spillere her som fungerer da, på en måte. Så jeg er ikke fornøyd med det laget her. Jeg likte ideen veldig godt med oppgraderinger og sånne ting, men selve den Hunter-biten, den fungerte ikke. Og jeg har bare lyst til å si det, Hunter fungerer ikke på Ultimate Team på noe som helst måte. I hvert fall ikke på spiss. Det kan hende du kan få den til på en annen posisjon, på midtbanen eller på kantene, men det har jeg ikke prøvd. Men på spiss, alene på spiss, det går ikke. Så der blir deres valg, folkens, enten fortsette med den serien her, sånn som den er nå, eller begynne på en ny Ultimate Team-serie. På en måte samme konsept sånn som her da, bare en ny idé og kanskje også et nytt konsept. Men litt sånn som den type serien her da. Og tredje valget, begynne med karrieremodus i stedet for å prøve å gjøre om kanalen min til en nesten bare karrieremodus-kanal da. Jeg vet at det er mange som kanskje ser litt negativt på det, for det er mange som liker Ultimate Team, og det forstår jeg veldig godt. Jeg er stor fan av Ultimate Team jeg også, men jeg vet ikke helt hva jeg synes om det på YouTube. Så der har dere i hvert fall mine meninger, og dere har fått hørt valget. Så da er det opp til dere, folkens.
Husk å sjekke ut linken på andre linje i beskrivelsen, der vil det være en straw poll link som sagt. Så gå og stem der, det betyr mye hvis dere går og stemmer, og jo flere som stemmer, jo mer riktig vil jeg kunne ta en avgjørelse da på hva som faktisk flest har lyst til å si at jeg fortsetter med. Så yes folkens, da valg opp til dere, og vi prekes i neste episode, og det blir karrieremodus på mandag med Leicester City, så får vi se hvordan det går i Premier League da. Vi prekes folkens, ha det bra! I seek you out.